nå sitter jo jeg med en kartlegger foran meg her. Men hva er egentlig jobben til en kartlegger? Jobben til en kartlegger jo å følge den jobbinstruksen du får, da. Det høres jo ikke så spennende ut. Nei, det var ikke det jeg så for meg. Nei, du kan si selvfølgelig jobben når du ute og lager naturtypekart, å få lagd de naturtypekartene. Altså det jo å gå rundt og kartlegge, men det gjelder å få det til å å følge instruksen og veilederen, sånn at det etter hvert blir etablert en tillit til at det kartet som kartleggeren lager riktig, da. Og tillit i samfunnet viktig. Men her pratet du om instruks og veileder. Hva forskjellen på det? Nei, veilederen jo en generell skal vi si, introduksjon til hvordan vi vil at det skal gjøres sånn grovt sett. Og så vil jo de oppdragsgiverne spesifisere akkurat hvordan de vil at det skal gjøres i det prosjektet gjennom en instruks. Da. Så derfor så har vi både en generell veileder fra Artsdatabanken, og så kommer gjerne oppdragsgiverne med en instruks i tillegg. Ja, og når du ute som kartlegger, da må du forholde deg til begge deler. Men du må forholde deg til veilederen og systemet, men du må gjøre det som står i instruksen. Ja, det riktig. Så du kan si i veilederne så gir vi jo generelle kartleggingsregler, men det klart de spesifiseres i instruksen hvordan man skal gjøre det. Så du kan si at en god naturkartlegger, han får fram et godt naturtypekart som både oppdatert og det riktig, det vil si at på de stedene hvor det står at det myr, så skal det være myr. Og det skal være konsistent, altså det skal være myr der hvor det myr overalt, ikke bare noen av myrene, men alle myrene skal da kartlegges konsistent, og dette skal jo skje på tvers av veldig mange kartleggere. Så i noen prosjekter så har man kanskje 20-30, kanskje opp i 50 kartleggere ute, og da det viktig at alle lager kart på lik måte og ender opp med et likt resultat, så at de som skal bruke kartene etterpå kan stole på at det som kommer frem gjennom kartene riktig. Og hvis de begynner å tvile på det, da mister du tillit til kartverket, og da blir det ofte litt sånn, da kan sektorinteressene komme frem, og da kan det bli litt krangling om hva som faktisk riktig på et sted da. Men hvis du som kartlegger da, for eksempel, så tenker du at oi, i denne instruksen her, så står det ikke at jeg skal kartlegge det, men det har jeg veldig lyst til å få på kartet. Da får den stå over da. Ja, du må gjøre det. Sånn du må jo følge instruksen, for når det etableres en kartserie, eller at det et kartprogram som du en del av, så gjelder det å følge den instruksen, så at hvis det 49 andre kartleggere ute, og du nummer 50, så det litt dumt hvis du gjør noe annet enn de 49 andre. Så her gjelder det å følge instruksen og veilederen så godt man overhodet kan. Da. Så du kan si de beste kartene de som følger veileder og instruks, og det høres jo litt kjedelig og teoretisk ut, men i forhold til brukerne så det ganske viktig. Ja, for da skaper det tillit. Det skaper tillit, og det gjelder jo å skyve sine egne interesser litt til side her. Det jo mange av oss som går, som jeg sa en gang her tidligere, at jeg jo friluftsinteressert, og det bor vel en liten naturverner i meg også, men når man ute og kartlegger, så man faktisk på jobb da. Så da gjelder det å få stilt inn hjernen på en profesjonalitet og styre unna de personlige tingene og få inn det som følger instruks og veileder og i henhold til systemet. Så da må man tenke litt på at dette et samfunnsresultat. Dette ikke noe som jeg kan formidle mine egne meninger gjennom. Dette noe som samfunnet skal bruke, og som må være objektivt, og så langt det lar seg gjøre i hvert fall. Det vil alltid være noe subjektivitet, men en må prøve å undertrykke den subjektiviteten så godt den kan, og få resultater som samfunnet kan stole på, kort og godt. Men hvordan sørger den for det da? At kartleggerne gjør det så likt som mulig? Ja, du må jo så klart få dem til å følge denne instruksen da. Det ene jo selvfølgelig da å følge instruksen og ha tydelige instrukser som klare, og så det jo opplæring, og så det å jobbe sammen, altså det vi kaller å harmonisere kartleggerne, eller kalibrere kartleggerne. Det vil si at du øver sammen og blir like da. At man får en felles forståelse for naturtypene, og felles forståelse for hvordan man avgrenser de naturtypene til kartfigurer og sånne type ting. Da. Og dette må man øve på. Og så det jo kurs og selvfølgelig hjelpemidler, altså rapporter og nettsider hos Artsdatabanken, hvor du kan lese om disse typene, hvordan dette skal gjøres og sånne type ting. Det egentlig ganske mange virkemidler.